Hei, da vil jeg ønske hjertelig velkommen til dette emnet som heter nettpedagogikk og nettundervisning. Et litt langt ord, så vi skal bare heretter kalle det for nettped. Mitt navn det er Halvdan Haugsbakken, og jeg er emneansvarlig. Jeg heter Magnus Nord og er førstelektor og har fått æren av å være med å lage dette emnet sammen med Halvdan og flere andre. Du vil ikke bare møte meg i dette emnet. Med oss på laget så har vi mange andre flinke medarbeidere, og disse ser du på skjermen til venstre. Vi har litt ulike roller i emnet. Noen er til stede i diskusjonsforumet, du får tilbakemeldinger på oppgavene du skal gjøre, og andre møter du på veiledning, enten på video eller i diskusjonsforumet i Canvas. Studiet du nå har startet på, det er teknologistøttet læring på 30 studiepoeng. Nettpeden, den undervises i høstsemesteret, og i vårsemesteret da undervises PFDK-MUK-en, profesjonsfaglig digital kompetanse, på 15 studiepoeng. Det er litt forskjellige måter folk har kommet inn i dette studiet. Noen av dere har fått opptak til 30 studiepoeng teknologistøttet læring. Mens andre av dere har fått fleksibelt opptak på Nettped 15 studiepoeng. Og noen vil kanskje klare seg med å ta det ene emnet, men du kan også etter jul på fleksibelt opptak eventuelt søke deg inn på profesjonsfaglig digital kompetanse. Så her finnes det flere muligheter å løpe, og det kan kanskje av og til bli litt forvirrende at noen er på 30 studiepoeng og andre er på 15. Hvis du enda ikke har søkt opp til dette studiet, så er det mulig å søke seg inn på nettpeden fleksibelt helt fram til 15. september. Så er det et spørsmål vi ofte får. Hvordan vet jeg om jeg har fått opptak på dette studiet eller ikke? Jo, det fungerer på følgende måte. Det kan ta opp til 7 dager fra du har søkt til du får svar fra oss. Og da får du svar med at du får en SMS fra Høgskolen i Østfold med at vi har opprettet et brukernavn og et passord til deg. Og da får du den e-posten du ser på skjermen akkurat nå. Dette gjelder for deg som ikke har vært student på Høgskolen i Østfold tidligere. Du kan på en måte logge deg inn i Canvas på heofinstructure.com, og så kan du logge deg inn og se om du har kurset Nettped tilgjengelig. Du bruker det samme passordet og brukernavnet som du har brukt i tidligere studier på HUE. Men for deg som er ny, er det viktig at du følger instruksjonene som kommer opp på websiden hioff.no/nybruker for å opprette det første passordet ditt. Og så er det store spørsmålet, hva er målet med Nettped? Jo, du skal lage et nettbasert undervisningsopplegg som du kan bruke i din praksis. Og hva er veien frem til målet? Jo, det vil si at selve emnene er bygd opp i 5 ulike moduler. Du starter med å designe det nettbaserte undervisningsopplegget du skal lage, og så i de påfølgende modulene så jobber du med viktige elementer som du må ha eller bør ha med i et nettbasert undervisningsopplegg. Det kan enten på en måte være oppgaver, hvordan du lager quizzer, hvordan du lager ulike multimodalt innhold som for eksempel tekst og lyd, og vi har også en egen modul om video. Og når du har alle disse ulike delelementene, så skal du da gå videre til en modul hvor du skal sette sammen dette her til en helhet. Og så skal du reflektere over hvorfor og hvordan du får til læring i det nettbaserte undervisningsopplegget som du har satt opp. Så det vil si at det er litt teori og mye praksis, og vi prøver å binde de to elementene sammen, sånn at du er i stand til å bli en god nettpedagog. På skjermen til venstre for meg så ser du en del viktige frister som du må merke deg. Vi vil spesielt måtte peke ut det at den endelige eksamensdatoen er 11. desember. Innen denne datoen så må alle oppgavene i eksamensmappen være gjort. Dette emnet er et såkalt MOOC-studium. MOOC står for Massive Open Online Courses og kan oversette til oss til store skalerbare nettkurs. Og disse kursene de er asynkrone, det vil si at i praksis så bør ikke du tilpasse deg timeplanen til Høgskolen i Østfold. Høgskolen i Østfold tilpasser seg den timeplanen du har i hverdagen din. Men det er viktig at du setter av tid til å studere
det du trenger i dette studiet. Og et spørsmål vi ofte får, det jo hvor mye tid trenger jeg å studere per uke? Og det avhenger jo helt på forkunnskapene dine. Hvilke kunnskaper har du om pedagogikk og nettundervisning fra tidligere? I forhold til en mal innenfor norsk undervisning så sier på en måte staten at du skal bruke 20 timer per uke på 15 studiepoeng som du skal studere her. Men som sagt så det avhengig av forkunnskaper, og som du ser på skjermen her kan du se hvor mye tid studentene i forrige kull oppgav at de brukte per uke. Vi anbefaler på det varmeste at du finner deg en studievenn i dette studiet. Selv om mye arbeidet individuelt, så viser all erfaring i forhold til slike nettstudier at det greit å ha noen å studere sammen med. Det handler om at du ikke prokrastinerer, at du utsetter for lenge. Hvis du har noen å forplikte deg overfor, noen å jobbe sammen med, så det enklere å holde struktur i studiehverdagen når alt så fleksibelt som det på dette studiet. Så vi har en egen sånn matchmaking-sted der du kan finne på en måte en læringsvenn både i forkurset, men også på noen av de synkrone møteplassene vi har i kurset. Og du kan også søke etter venner i kursets Facebook-gruppe for å finne noen som studerer på samme tid som deg. Du for eksempel, vanligvis du kanskje ute etter at du finner noen som bor i samme by som deg, men på dette nettkurset det kanskje nesten like viktig, hvis ikke viktigere, å finne noen som studerer på samme tid av døgnet. Studerer for eksempel på dagtid, studerer du i kveldene, studerer du tidlig kveld eller sen kveld, studerer i helgen og så videre. Prøv å finne en person som har på en måte samme studiemønster som deg selv. Når du har fått studieplassen på Høgskolen i Østfold, så du nesten i mål, men du må gå inn på Studentweb, og der må du studieregistrere deg. Det går du på Studentweb, og så logger du deg inn med mange forskjellige tjenester som du ser mulighet til å logge deg på, bort til venstre på skjermen her. Så godtar du å semesterregistrere deg, og der inne kan du også skrive ut fakturaen på studentavgiften på Høgskolen i Østfold. Først når du har betalt studieavgiften på 800 kroner, og godkjent studiet ditt, det da først du formell student på NettPed 2022. På skjermen her så ser du en semester/progresjonsplan. Og så spørsmålet, hva en semester eller progresjonsplan? Jo, det en plan som vi har lagd for din skyld, hvor vi foreslår hvordan du kan organisere din studie hver dag. Fordi i dette emnet så har vi en eksamensmappe. Og en eksamensmappe vil si det at det mange ulike oppgaver som du skal gjøre i løpet av semesteret. Og disse oppgavene skal da ha faste innleveringstidsfrister, ofte satt til søndager. Og hvis du da følger denne studieplanen og leverer oppgavene inn til oppgitt tid, så det en sikkerhetsgaranti for deg at du gjennomfører studiet inn den endelige tidsfristen og får bestått studiet. Og så spørsmålet, hvor du finner denne semesterplanen? Når du går inn på emnesiden, altså den første siden i studiet, og du scroller litt lengre nedover, så vil du på en måte få en oversikt over når og hvilke oppgaver som skal leveres. Du har også en mulighet til å gå inn i forkurset, og hvis du da trykker deg videre ned til den rette fanen, så har du også en mer detaljert oversikt over studiet med innleveringsfrister, og den her da i et PDF-format som du kan da laste ned til din egen PC. Vi anbefaler deg at du gjør deg kjent med forkurset i emnet. Og det finner du i modulen som ligger før modul 1. Her vil du finne en oversikt over hvordan emnet bygd opp, en videre beskrivelse av hva de ulike modulene tar for seg. Du vil også på en måte finne oversikt over
læringsmålene, både innenfor kunnskap og ferdighet, og hvordan de på en måte fordeler seg utover de ulike modulene. Du finner også annen viktig informasjon, som for eksempel progresjonsplanen som vi da har nevnt. Viktige tidsfrister, hvordan en oversikt over de ulike eksamensoppgavene som skal gjøres, i tillegg til pensum i studiet. I og med at dette er et veldig praktisk sentrert emne, så handler det veldig mye om å gjøre ting og prøve ut selv. Og i den forbindelse med vil du få utdelt en sandkasse der du kan leke, prøve ut og lage nettkurset ditt. Noen av dere vil kanskje velge å gjøre dette i Canvas. Canvas er den læringsplattformen vi bruker til å presentere dette kurset til deg på Høgskolen i Østfold. Men for mange lærere i skolen så er kanskje ikke det beste verktøyet, for det rett og slett har de ikke tilgang til i hverdagen. Og derfor tenker vi et annet alternativ kan være at du bygger opp nettkurset ditt i Microsoft Teams. Uansett så vil du få en sandkasse i dette kurset, både i Canvas og i Teams. Og så velger du den plattformen som passer best for deg og den hverdagen du lever i. Utstyr er jo sentralt når man skal lage god kvalitet på nettbasert undervisning, og vi fikserer på god lydkvalitet og god bildekvalitet som en forutsetning for at man skal ha et av kvalitetskriteriene våre i nettkursene. Så det du må skaffe deg i dette kurset, her må du ikke kjøpe noen bøker, pensumet finner du i selve kurset. Men vi anbefaler deg å investere i litt utstyr. Og det ene, det er en god videoredigeringsprogramvare som vi anbefaler å bruke Camtasia Studio. Det er på en måte blitt bransjestandarden i Norge for lærere. Det koster sine kroner, det koster en 1500-2000 kroner, men dette er et verktøy som du kommer til å bruke også etter dette studiet. Vi sier ikke at du må kjøpe denne programvaren, men vi anbefaler sterkt, og en del av eksemplene våre i kurset på å lage for eksempel undervisningsvideoer, kommer vi til å basere rundt Camtasia-programvaren. Den er veldig god både på å spille inn, redigere og publisere i forhold til ditt nettkurs. Så du står selvfølgelig fritt til å bruke iMovie eller andre programmer, men du vil kanskje oppdage at Camtasia er enda litt bedre enn de fleste andre programmer innenfor denne sjangeren. Så pleier vi å si at lyd er viktigst. Og en god mikrofon, det er alfa og omega. Så å bruke for eksempel det som finnes på en bærbar PC for eksempel, det blir ikke alltid så god lyd, for du ofte hører at du slår på tastatur og så videre. Så dette er igjen ikke noe må-sak, men vi anbefaler sterkt å kjøpe inn en god mikrofon, enten en som står på bordet foran deg, eller en USB-mygg, slik at du kan bevege deg rundt uten å bli forskjellig. Så hvis du hører nå, når jeg snur meg rundt, så blir det dårligere lyd når jeg snur vekk. Så det er så hvis du er i et praktisk estetisk fag, som du ofte beveger deg, kan det være veldig greit med en mygg som viser og har like god lyd uansett hvordan du beveger deg i forhold til mikrofonen. Men sånn som i dette tilfellet, så står jeg som regel stille og ser på kamera, og da er det greit med en standard mikk. Så er det video. Det beste videokameraet du har tilgang til er sannsynligvis mobiltelefonen din. Så der kan du kjøpe en tripod og koble deg opp med noe utstyr og bruke den. Det er absolutt mulig å gjøre. Ellers så pleier vi å anbefale å kjøpe et eksternt webkamera. Koster en 1000-lapp eller noe sånt nå, i full HD-kvalitet. Problemet med en typ laptop er at du ofte titter nedover. Den her har du mulighet til å sette rett foran deg, slik at du titter rett inn i kamera når du skal spille inn videoen. Lurer du på om noe av det utstyret du har fungerer godt innenfor studiet eller ikke, så anbefaler jeg å kontakte veiledning, og så vil vi veilede deg på hvilket utstyr du trenger. Men min anbefaling er ikke vær for gjerrig på utstyret, for det er viktig for kvaliteten, og så skal du bruke det videre lenge etter studiet. Hadde jeg vært deg, så ville jeg gått til arbeidsgiver og sagt at dette er arbeidsverktøy à la penn og papir som jeg trenger i nettpaden på Høgskolen Østfold. Kan dere betale regningen for meg? Som vi har sagt tidligere, så bruker vi i NetPad en eksamensmappe. Og hva består den ut av? Jo, det er ca. 20 oppgaver som du skal gjøre mens du er student i emnet.
de ulike oppgavene får du da vurdert som bestått, ikke bestått, men også i hver av modulene så er det en multiple choice sluttmodultest, har vi kalt det, hvor, som er på en måte selvrettende. Denne må også være bestått. På en del av de praktiske oppgavene så vil du også få fortløpende tilbakemeldinger fra faglærere. Vi har som et mål da at en uke etter at fristen for å levere inn oppgave er gjort, så skal faglærere ha gitt deg til tilbakemelding. Så det vil si at i løpet av emnet så kommer du til å få fortløpende og mange tilbakemeldinger fra faglærere. Sånt som igjen vil lede deg, lose deg fremover til at du kan bli en bedre nettpedagog. En stor gulrot vi har i dette emnet i forhold til vurdering, det er at hvis du leverer en oppgave og mot formodning får den oppgaven underkjent, så vil du få en formativ tilbakemelding fra våre veiledere på hvorfor oppgaven ikke er godkjent. Hvis du da har fulgt progresjonsplanen som vi har satt opp, så får du muligheten til å revidere oppgaven din og levere den på nytt igjen. Men da er det superviktig at alle revideringer er levert før endelig innleveringsfrist på hele studiet. Og så er det store spørsmålet. Hvor er det du finner denne eksamensmappen? Jo, det er jo selvfølgelig oppgavene som du skal levere i Canvas. Så når du da står inne på emnesiden, som er da hjemmesiden for selve emnet, så er det da en meny oppe til venstre side, og der kan du da trykke på vurderinger. Og da vil det vise seg en oversikt over alle oppgavene som skal gjøres i emnet. Og du vil også da ha en oversikt over hvilke oppgaver som du da har levert inn og fått bestått, og hvilke oppgaver som du da eventuelt trenger å levere innen tidsfristen. Når du befinner deg i klasserommet, så kan du jo bare stille lærerens spørsmål i samtid. Men hva gjør du i et nettkurs når du ikke møter læreren noe større i samtid? Det er at du må stille spørsmål i diskusjonsforumet. I Canvas så har du en knapp borte til venstre som heter diskusjoner, og hvis du går inn der så vil du se en oversikt over diskusjonstråder for de forskjellige modulene i kurset. Så har du et spørsmål om modul 1, gå først inn, les gjennom hva andre mennesker har stilt spørsmål om i den tråden. Hvis spørsmålet ikke er besvart tidligere, så sender du inn ditt spørsmål, og så skal vi prøve å svare etter beste evne. Dessverre så svarer vi ikke på spørsmål fra deg som kommer inn på e-post, på melding i Canvas eller Messenger i Facebook. Det klarer vi dessverre ikke å gjøre. Det er ikke for å være vanskelig, men i og med at det kan være veldig mange studenter på dette kurset, så er det sikkert mer enn én person som lurer på det spørsmålet eller svaret som stilles. Så i stedet for at vi svarer bare deg, så kan vi svare 50 andre samtidig med å svare på spørsmålet ditt i diskusjonsforumet. I diskusjonsforumet vil vi ha generelle spørsmål. Du kan eventuelt stille spørsmål som er generelt om studiet i studiets Facebook-side. Men av og til så trenger du å stille personlige spørsmål som ikke passer seg i et felles forum. Og da kan du sende en e-post til mooc@hioff.no. Der leser alle faglærerne i kurset etter hvert de meldingene som kommer inn. Fortell gjerne at du er fra NettPed når du stiller spørsmål, og hvilken modul spørsmålet relaterer seg til. Så svarer vi deg enten tilbake på den e-posten, eller så tenker vi at det er det kanskje mange andre som lurer på også, så limer vi inn spørsmålet i diskusjonsforumet, og så skriver vi også svaret der, og så sender vi en mail tilbake til deg og sier at vi har svart på det spørsmålet anonymisert i diskusjonsforumet. Så har vi også et tilbud om videoveiledning, og det er ganske unikt på dette studiet. Vi har nemlig tilbud til deg 25 timer i uka til de tidene du ser på skjermen, hvis du går inn på tjenesten whereby.com/hioffmooc. Det skriver du inn i en nettleser, og så sier du ja til at nettleseren får bruke mikrofonen og videokameraet ditt, og så må du skrive inn navnet ditt.
Da kommer du inn til en av våre veiledere, og det som er så fint når vi er i et videomøte, så kan du ha muligheten til å dele skjermen din og vise veilederen vår hva som er problemet ditt. Og da blir det enklere for oss å svare på de spørsmålene du måtte ha. Av og til så er det kanskje kø, da trykker du på nok nok, og så står du i kø, og så vil en av veilederne våre hjelpe deg så fort som det er mulig. De aller fleste gangene så vil nok oppleve å komme rett inn, men til store innleveringer, der mange studenter lurer på ting samtidig, da er det ofte litt kø for å komme inn. Og et kjempetips fra meg til deg, det er at ikke vær beskjeden. I stedet for å sitte og lure på noe, ikke få til noe i studiet, fordi at læreren ikke er til stede i klasserommet sammen med deg, så er liksom meningen er at i stedet for å være frustrert, så gå inn og få veiledning. Veiledning er der for deg. Du kan gå inn på veiledning hver mandag til fredag fra klokka 11 til 13, og du kan fra søndag til torsdag gå inn på kveldstid fra klokka 18 til 21. Og veilederne, de er der for å prøve å hjelpe deg, som sagt. Veiledning kan svare deg på omtrent alle spørsmål du måtte ha om faget, men hvis det er sånn at du ikke får brukernavn og passordet ditt til å virkelig ikke få logget deg inn i Canvas, så klarer ikke veiledning å hjelpe deg. Da må du kontakte IT-vakt på Høgskolen i Østfold. De er tilgjengelige fra 8 til 8, og du kan enten sende en mail på itvakt@hioff.no, eller kanskje aller best ringe de på 69 60 80 50 og få hjelp til å få logget inn i datasystemene for første gang. Men fra du har logget inn første gangen, da er stedet veiledning hver gang du trenger hjelp. Da ønsker jeg deg velkommen til dette studiet, og jeg håper at det vil være artig for deg å være student ved høyskolen, og da ønsker jeg deg god nettpad. Siste tipp fra meg, skaff deg en læringsvenn og bruk veiledning. Håper du får et kjempebra semester sammen med oss.